Amal Pellegrino. En av de mest etterspurte spillerne til landslaget. Han har vært soleklar toppskårer i Eliteserien de to siste sesongene, men Ståle Solbakken nekter å gi han sjansen på landslaget. I dag skal jeg spille karrieren til Pellegrino på nytt og vinne Ballon d'Or samtidig som han forhåpentligvis blir tatt ut på landslaget. Hvordan, lurer du kanskje på? Jo, dette var Pellegrino sitt første kort på FIFA, og selv om det ikke ble noen suksess for Pellegrino i Lillestrøm, er det dette vi skal starte med i dag, i en alder av 23. Og da er det klart at jeg skal rett inn i Lillestrøm, fordi det er der vi har Pellegrino akkurat nå. Fy søren, det ligner på meg mer og mer hver gang jeg ser den, ass. Så da har jeg kommet inn med Lillestrøm, og det her er Pellegrinoen vi har å rutte med. Han er 59 rate, men på den tida så var han tydeligvis spiss, og jeg er nok nødt til å bare klinke han inn på spiss, da. Så må jeg prøve å selge de spissene sånn at han ikke får konkurranse, for jeg tenker at første året så blir vi i Lillestrøm, for han spilte et år i Lillestrøm, selv om det ikke gikk helt bra, da. Og jeg tenker at første året så har jeg 2 millioner euro, men jeg kommer ikke til å gjøre noe business med Lillestrøm. Så da blir det Lene Olsen og Pellegrino to glory i Eliteserien, ass. Etter å ha fullført første sesong i Eliteserien og i Lillestrøm, så har Amal Pellegrino skåret 14 mål og fått 2 assist på 33 kamper og kommet seg opp til 66 i rating. Når det kommer til meritter, så kommer vi på en andreplass, fordi klubben han egentlig spiller i har gått invincible i Eliteserien. 23 seire, 7 uavgjort og 0 tap. Så vi kommer på en andreplass, og Vålerenga på tredje, det er jo litt unrealistic, da. Sorry. Men i Norgesmesterskapet så stikker Sørme Pellegrino av med pokalen. Lillestrøm blir Norgesmester, ass. Men jeg tenker vi egentlig bare får komme oss inn i ny sesong, og bare som for å si det, så investerer jeg mest i attack når det kommer til det greiene her, for å få mest mulig growth på Pellegrino. Og i og med at vi mest sannsynlig blir Lillestrøm et år til, så tenker jeg at jeg må forsterke litt, fordi vi har ikke venstreving, og da kjøper jeg rett og slett bare den første venstrevingen jeg kom på i Eliteserien, og det er Jaden Nelson fra Rosenborg. 3,3 millioner. Det er eneste kjøpet jeg skal gjøre nå, så jeg bare splasher av han, ja. Han er 70 rate, da, og kan hjelpe Pellegrino to glory her. Vi har kommet midt på sommeren, og Pellegrino har 6 måneder igjen på kontrakten sin, fordi at jeg vet ikke. Han hadde 2-årskontrakt. Så, men jeg tenker det er egentlig greit, det. Han spiller ut kontrakten sin i Lillestrøm, så ser det som København har sikret seg Pellegrino når kontrakten hans går ut. Og det kan være en kul reise, stikke innom Danmark før man tar steget til de største klubbene i verden. Og der er det nok en sesong ferdig spilt i Lillestrøm, og som vi alle vet, så går jo han videre til København nå som sesongen er ferdig. Han har fått 11 mål og 2 assist i sesong 2 i Eliteserien. Det er jo ikke tall som han leverer på ekte, fordi på ekte så er det jo helt sinnssyke tall. Han er 72 rated nå, flyr opp i rating, altså det her er jo helt rått, men han er 24 år, så det kan bli spennende å se om vi får det til eller ikke. Men han ble ikke toppskår i Lillestrøm da, fordi Thomas Lene Olsen bare gidder ikke å la han bli det. Men vi skal videre, vi, og jakte troféer andre steder. Fordi det blir ikke noe eliteseriegull på Pellegrino i Lillestrøm. Vi kommer på en femteplass i sesong 2, hvor Bodø/Glimt nok en gang vinner. Og i Norgesmesterskapet så kunne vi gått back-to-back, men vi taper mot Brann i finalen. Var ikke det akkurat det som skjedde på ekte også? Rått. Og vi var faktisk med i Europa Conference League dette året med Lillestrøm, hvor vi får 1 poeng og kommer klink sisteplass i gruppa, med en målforskjell på -10. Så da er vi inne i neste sesong, og det er klart jeg blir med til FC København for å fortsette utviklingen av Pellegrino. Og i København så har vi jo 2 kjenninger. Vi har jo Birger Meling og Moe Elionisi. Eliomessi. Men Eliomessi er ikke god nok til å spille, sorry. Men vi har Sørme Pellegrino og Cornelius på topp. Og etter å ha fullført sesongen i København, så har Pellegrino klart å få 20 kamper siden januar, og har skårt 7 mål, fått 1 assist, og har kommet seg opp på 75 i rating. Det er jo crazy, da. Men så har vi Rooney Bargi, som er 79 rate. Dette er et av verdens største talenter, altså, i fotball, liksom. Spørs hvor lenge København klarer å holde han. Eliomessi, 15 mål. Det er jo klasse. Og i Superliga i Danmark, så kommer vi på førsteplass i regular season, og i playoffs, championship round, så kommer vi også på førsteplass foran Midtjylland. Det er deilig, det er trofé, det er første halve året i liksom ligaen. Sydbank-pokalen, der ryker vi i kvartfinaler mot Midtjylland. Vi var også med i Europa-lig her. Gruppespillet ble jo spilt før Pellegrino ankom, men vi gikk videre fra gruppespillet
Europa til en sånn preliminary round hvor vi møtte Benfica og slo de faktisk 4-3 sammenlagt. Og i 16-delsfinalen så fikk vi juling av Stade Rennais 6-2 sammenlagt. Men vi får komme oss inn i neste sesong og vår fulle sesong i København, og forhåpentligvis så får vi plass en ny spissmakker til Pellegrino samtidig som han kan fortsette å utvikle seg. Hva i hule med er det her for noe cinematic greier? Det her er nytt. Det her har ikke jeg sett, ass. Det ser meg feiring, jo. Der er jeg. It's crazy scenes in Denmark. Oh my days, det er fest i København. Det er bare å komme seg på feria, liksom. Så vi er inne i ny sesong, og Cornelius, han er 32 år gammel og flyr ned i rating her. Og Høylund er liksom ikke klar da for å hjelpe Pellegrino noe særlig, så jeg vurderer å prøve å få på plass en ny spiss, samtidig som jeg burde få på plass noen nye midtbanespillere også, fordi jeg er 33 her, begge to. Pellegrinos nye spissmakker er på vei inn dørene i København, og det er en tidligere LSK-spiller, og det er selvfølgelig Akur Adams som kommer fra Montpellier for 15,4 millioner, og han skal hjelpe Pellegrino, ass. Og den nye midtbanespilleren til FC København, det er en dansk dreng. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier R-ene sånn når jeg snakker dansk, ass. Det irriterer meg. En dansk dreng som kommer fra Norge. Albert Grønbæk, nåværende lagkamerat av Pellegrino på ekte, kommer til København for å hjelpe Pellegrino. Og der har vi fullført vår første hele sesong i København, hvor Pellegrino har fått 42 kamper, skåret 15 mål og 3 assist. Og i my book så er han i hvert fall god nok for landslaget nå, står det, eller hva? Men vi har Rooney Bargi som bare er for carry her, ass. 20 mål og 8 assist og blitt 84 rate. Og før jeg rakk å sjekke noe mer, så har vi fått bud fra Fulham på 70,4 millioner for en 81-rated Amal Pellegrino. Spørsmålet er om Pellegrino skal til Premier League og herje for Fulham som sitt neste steg. Før vi tar noen beslutning på om Amal Pellegrino fortjener et move til en bedre liga eller ikke, så har vi kommet på tredjeplass i regular season, og i playoffen så kommer vi på en andreplass, 4 poeng bak Midtjylland som vinner. I cupen så ryker vi i semifinale mot Nordsjælland, og i Champions League så får vi klink sisteplass i gruppa vår. Og i og med at vi ikke kom på førsteplass igjen, så betyr vel det at vi ikke får noe Champions League neste sesong. Og da tenker jeg at det er kanskje bedre å fortsette utviklingen i Premier League. Selv om jeg personlig kanskje hadde likt å bli værende et år til i København, så føler jeg at det er kulest å bytte litt klubber, oppleve forskjellige kulturer og godta budet fra Fulham. Jeg har ikke kommet inn i forbannet overgangsvinduet engang, altså det er bud allerede her. Og der skjer det, 70,4 millioner. Og der er vi inne i nok en sesong hvor jeg følger Pellegrino ut døra for så å følge etter skjær da. Og her kan vi også se at Ståle Solbakken har fått vett i huet sitt og tatt ut Pellegrino til landslaget. Fantastisk å se. Er det en som fortjener å få en landskamp, så er det han, ass. Og her har han blitt tatt ut, så det er fantastisk nydelig å se. Og da vet jo dere alle at jeg selvfølgelig blir med Amal Pellegrino til Fulham. Signed and sealed. Jeg er spent på hvordan laget dem ser ut, siden de hadde 70 millioner å bruke på Pellegrino her. Og jeg vet ikke hvordan, men Arda Güler spiller i Fulham her. Så vi har et av de største offensive midttalentene i verden. Da kan han bare servere Pellegrino, så tar vi steg. Vi har også et bra talent på venstreving, ass. Ander Baranetskia. Nok en landslag samling tatt ut, og der står det et navn jeg liker å se. Amal Pellegrino nok en gang tatt ut til landslaget. Gjør det på ekte! Ok? Og vi har fullført vår første sesong i Fulham, hvor Pellegrino ser ut til å ha spilt 36 kamper i Premier League, missa 2, skåret 12 mål og fått 0 assist. Det er jo ikke helt optimale tilstander da. Han har blitt 85-rated nå, samme som Arda Güler, så jeg håper jo at de har klart å stelle i stand og kaos i diverse turneringer. Oi, vi rykker ned ass. Aldri i livet om Pellegrino blir med ned i championship når han er 85-rated og skal vinne Ballon d'Or. 35 poeng og rykker ned. 9 seire, 8 uavgjort, 21 tap. Arsenal vinner ligaen da, så det er realistisk. Det er jo det. I FA-cupen så røyker vi runde 3 mot Notts County, og i Carabao Cup så ryker vi i runde 2 på straffer da, mot Wolves liksom. Det ser ut som det var et katastrofeopphold i Fulham, og jeg tenker at vi må bare glemme det oppholdet her og komme oss videre så fort som overhovedet mulig. Yes, da var vi inne i en ny sesong, men vi skal rett og slett adde til transferlist, for vi må komme oss ut av championship. Jeg gidder. Og det første budet vi får...
er Sheffield United. Jeg gidder ikke å dra til Sheffield, ass. Glemmesak. Og her kommer Leverkusen på bordet. Har low-key litt lyst til å holde meg unna tysk fotball, siden vi var i Tyskland nesten hele karrieren til Antonio Nusa. Hvis du ikke har sett den videoen, gå og sjekk ut den. Trykk gjerne like, da. Kan vi få 500 likes på den videoen her, så kommer jeg til å kjøre flere sånne her videoer, fordi jeg er moro. Abonner da. 30 000 hadde vært helt rått som en julegave, liksom. Så jeg tror jeg kommer til å ha is i blodårene her, og avslå. Og så kommer FC Porto. Jeg vurderer faktisk å godta, for det ser ikke ut som vi får liksom en skikkelig bra klubb her. Vet du hva? Jeg godtar. Så kommer Braga også. Nei, jeg vil heller til Porto enn Braga. Transfer talks end. Han skal få mye lønn, vet du. Så Porto har ikke råd til, herre. Hva er det som skjer egentlig? Her kommer KAA Gent. Avslå. Is i blodårene. Galatasaray. Vet du hva? Jeg har litt samme holdning til de som Porto, ass. Jeg tenker godta, ja. Gå og farme der og komme seg videre derfra. Og det funket faktisk. Pellegrino i en alder av 27 drar til Tyrkia for å fikse hårfeste. Det burde jeg også snart. For det her godtar jeg tilbud fra Galatasaray og bli med Pellegrino på et forbanna eventyr. For det er det vi er på her. Jeg vet ikke hva som har skjedd her nå, men jeg dro til Galatasaray, og så er plutselig Pellegrino 90 rate. Oi, vi har noe, vi har en Neymar region her jo. Vi har et litt kult lag her da, vi har det. Så da har vi fullført en sesong i tyrkisk fotball og i Galatasaray. Pellegrino 91 rate da, 34 mål og 5 assist på 51 kamper. Dette er det vi dro til Galatasaray for. Statpadde, basically. Men det tror jeg var smart, fordi at nå kan vi seile på det momentumet, og forhåpentligvis få noe toppklubb-transfer til sommeren. Så klarer vi ikke å vinne ligagull i Tyrkia engang. Andreplass bak Fenerbahçe, 1 poeng foran. Og i den tyrkiske cupen, så vinner også Fenerbahçe mot oss. Vi var også med i Champions League, men vi kom klink på sisteplass i gruppa. Selv om vi vant 2 kamper, så holdt dessverre ikke det. Og mens Pellegrino herjer på landslaget, så er det add to transfer list. Fordi han er 28. Vi må tenke på det. Han er 28 år blitt. 91 rate. Han er i sin prime. Han må sikre seg det movet som kan gjøre at han vinner Ballon d'Or, ikke sant? Og da mener ikke jeg klubber som SL Benfica. Hva er det som skjer, helt ærlig? Brentford? Hvor er toppklubbene? Selv om jeg prøvde å få en ny klubb til Pellegrino, så fikk jeg ikke noe mer tilbud. Da fullførte vi et år til i Galatasaray. Og Pellegrino har skårt 37 mål og fått 4 assist på 55 kamper. Og gått opp til 94 rating. Hvis vi ikke får overgang til sommeren, så vet jeg ikke. På tabellen så får vi trofé da. Vi knuser alle i den forbanna ligaen her. 30 seire av 38 kamper. I cupen så taper vi finalen da mot Basaksehir. Vi var med i Europa League, fordi jeg tror ikke vi klarte å kvalifisere oss til Champions League, så da gikk vi rett inn i Europa League, hvor vi kom på andreplass i gruppa vår. Og så røyker vi mot Sporting 3-2 sammenlagt i preliminary round. Og her kommer de jubelscenen igjen jo. Det er rått da. Kjører litt buss i Tyrkia. Det ser jo helt likt ut som i København, jo. Galatasaray er så konkurs, de. At de må release. De har ikke råd til lønna, så det beste løsningen for alle parter, det er å release Amal Pellegrino. Og som vi kan se, så er det skjebnen som har valgt å hente Pellegrino til Chelsea. Det er bedre enn å bli værende i Galatasaray. Vi får komme oss over til Chelsea, og forhåpentligvis løfte noen bøtter og vinne gullballen. Fy søren, det er irriterende at det er Chelsea det skal skje i så fall, da. Fy søren, det her liker jeg ikke å se. Det kommer til Chelsea. Forhåpentligvis har de mye spenn, altså jeg bare kan stacke opp laget og bare vinne alt som minnes kan så fort som overhovedet mulig, da. Har ikke peiling hva de driver med i Chelsea, ass. Det er Matteo Hernandez og Alfonso Davies, Enzo Fernandez, Maddison, Pellegrino, Vlahovic på topp, Mudryk, Angelo. Jeg ser jo nå at alle er gamle, da. Inkludert Pellegrino. Jeg bare tullet egentlig, ass. Jeg må rett på jobb. Jeg får inn en ny midtbane for Maddison, fordi Maddishaus gidder ikke. Han er 32 år nå, her eller noe. Giddit. Jeg stikker å hente Varen Saire Emery, er en av de beste talentene på midtbaneplass. Kan snart begynne å titte på hvem som vinner Ballon d'Or her, siden nå har vi kommet til en klubb hvor det er mulig å gjøre det, men det er Vinicius som vinner 2029. Da har Pellegrino fullført sin første sesong i Chelsea-drakt, hvor han har skårt 23 mål for 2 assist på 49 kamper. På tabellen så kommer vi på en tredjeplass. Det er jo helt greit. Da får vi i hvert fall Champions League neste sesong. I FA Cup så får vi bank av Watford i runde 3. Og i Carabao Cup så ryker vi også i runde 3 mot Everton. I Champions League så kommer vi ikke videre fra gruppen
Europa vår engang. Det er ikke bra da. Men da kommer vi inn i Europa League, så taper vi mot Shakhtar i sånne der preliminary round. Chelsea spilte faktisk Supercup. Nå er jeg litt usikker på om de vant Europa League eller Champions League, men PSG vant på straffer uansett altså. Og det første jeg gjør i ny sesong, det er å få på plass en ny keeper. Og hva er vel bedre enn å få på plass Neuer sin regen for 58 millioner, 20 år gammel, 84 rate. Sikrer meg også en ny midtstopper, og det tror jeg er Van Dijk sin regen. Han er ikke så god nå, men forhåpentligvis så kan han utvikle seg til å bli god. Han koster ganske mye til å være 81 rate, men han er jo 19 år gammel bare. Og jeg kødder ikke rundt her, ass, fordi her kommer Mohamed Salah, holdt jeg på å si. Ayman Nasser fra West Ham, 86,4 millioner, en 19 år gammel, 83 rate av høyreving. I 2030 så har faktisk Pellegrino blitt nominert til Ballon d'Or, sammen med Kylian Mbappe, Vinny J og Caio Araujo, og hvem nå enn det er. Det er mulig. Fikk ikke til å se selve seremonien, men det er Mbappe som stikker av, men som forventet. Vi har ikke vunnet noe, så vi må forhåpentligvis en stor sesong nå, så tar vi det neste år. Ja! Og vi har fullført et år til i blå trøye og Chelsea, og Pellegrino har herja. 43 mål og 6 assist på 61 kamper. Hvis vi har vunnet en del nå, så burde han klare å vinne den gullballen faktisk. 97 rate, 30 år. Og så er det the big question. Oi! 2 tap på en hel Premier League-sesong. 92 poeng. Klink førsteplass. Jeg tror Pellegrino har hatt en all-timer av en sesong her nå, ass. I FA Cup så ryker vi runde 6 mot Manchester United. Carabao Cup vinner vi faktisk mot Chelsea. Det er ikke ofte jeg vinner Carabao, ass, men det gjorde vi nå. Dub in my book. Så er det Champions League, hvor vi kom på andreplass i gruppa. Vi kom faktisk videre i rått. I 16-delsfinalen så møtte vi Wolfsburg av alle lag. Vant 3-2 sammenlagt. I kvartfinale, der møtte vi Liverpool, som vi banker 4-1 sammenlagt. Og i semifinalen så møtte vi Real Madrid, som vi slår 6-4 sammenlagt. Så når jeg trykker nå, så er det finale mot Borussia Dortmund. Boom. Seier. This is it. Sinnssyk sesong å vinne ligaen og Champions League. Treble, bare med Carabao i stedet for FA Cup. Hvis ikke det er nok, så vet ikke jeg. Og før vi går ordentlig inn i sesongen, hvor jeg tror vi har den største sjansen til å vinne gullballen, så sikrer jeg meg en ny venstrebekk. Alastair Mitchell. Jeg tror det er Robertson sin regen, ass. Han er ikke så god nå, men hvis Theo flyr ned, så er han klar til å ta plassen, da. Og for å bare få enda større sannsynlighet, så knuser vi United 2-1 i Community Shield. Så knuser vi Inter i Supercupen også. Det er 2 troféer til, det. Og ikke nok med bare Pellegrino-nomini her. Vi har fått på plass 2 andre Chelsea-spillere også. Vlahovic og Angelo, faktisk, har også blitt nominert til Ballon d'Or sammen med Vinicius Junior. Ingen Mbappe, så jeg har trua. Offisøren, det er seremoni. Det er søren meg seremoni. Er det Cannavaro nå? Der er det. Amal Pellegrino, selvfølgelig. For en sesong, og for en spiller, og for en spiller som burde være på landslaget. Trykk liker hvis du er enig. Pellegrino burde få sjansen på landslaget. Jeg var ganske sikker på at det kom til å skje etter forrige sesong, da. Det var jo en helt crazy sesong. Og som alltid, altså, hvis dere har spillere dere har lyst til at jeg skal gjøre det her med, kommenter under. Jeg er åpen for alle challenges. Jeg kan til og med ta spillere som er gamle og gjøre dem unge igjen og spille karrieren deres på nytt, akkurat som jeg gjorde med Pellegrino her i dag. Og det var en rar reise, men der står den. Nå håper jeg dere likte videoen. Klink gjerne igjen en like. 500 likes hadde vært helt nydelig, ass. Så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais!